Altså, vet dere hva? Det er så gale. Jeg burde faktisk vinne en pris for årets kløn. For at nå har jeg satt her og snakket i, ja, cirka 20, kanskje 25 minutter. Og når jeg kom bort og trodde videobloggen var ferdig, så hadde jeg bare spilt inn 7 minutter, for det var fullt på kamera. Så det jeg skulle si var jo uansett da at jeg snakket om, altså det er så galt, jeg må bare le av meg selv, jeg sa det. Jeg sa jo det at den sofaen ville passe til den, og til den. Var ikke det fint? Veldig bra. Så ja, nå husker jeg faktisk ikke hva jeg har sagt, hva som har blitt på og ikke, men jeg gleder meg veldig til å vise dere når leiligheten begynner å ta form. Så det er masse bilder og video og det som er, og kanskje til og med inviterer dere på bloggbesøk med det. Jo, det hadde faktisk vært veldig kjekt. Sa jeg dette her i sted? Det blir flaut. Jeg sa det hvertfall i sted, men ikke sikkert kom på kamera, så måtte jeg gjenta meg selv. Ikke sant? Uansett, nå har jeg virkelig bare 10 minutter på meg før jeg skal i møte, så jeg må beslutte meg. Og nå har jeg glemt Mac-en med spørsmålet dere der borte, så jeg skal bare hente det. Bare vent litt. Ja. Sånn! Ok, nå får vi virkelig bare håpe at dette kameraet klarer å ta opp en 10 minutter, så jeg slipper å spille en enda en gang. Altså, er det 30 ganger jeg dummer meg ut? Ja! Ok, da får jeg gjøre alt dette her på nytt, som jeg nettopp har suttet på å blå om, som dere ikke har fått hørt. Ja, uansett. Men får jeg gjøre det nå. Fortell historien om deg og Gard, hvordan dere møttes. Ja, nå skal jeg ta den litt kort, for i stedet var den veldig lang, nemlig. Det var faktisk i 2012. Hva ser jeg? Ja, 2012. I august. Jeg var jo da fortsatt i et forhold, men jeg hadde bodd i Oslo i nesten et år. Jeg var veldig, veldig, veldig usikker på hva jeg ville egentlig, og var vel egentlig litt sånn der at jeg hadde lyst til å bli single, og at jeg følte at vi kanskje er eksmenn i ville to forskjellige veier i livet, og at jeg kanskje hadde behov for å være for meg selv. Men vi var jo sammen på den tiden da. Uansett så var jeg med noen venninne ute og spiste middag. Det var sommer, ja, det var august. Og så hadde hun ene noen kompiser som skulle komme da. Og den ene var da en bergenser med navn God Kale. Han kom ned i en sånn fargesprakende skjorte. Og jeg var jo på en måte ikke på utsikkerheten, siden jeg er type, så jeg tenkte ikke noe mer over som guttene er. Jeg satt jo med jentene, og han satt litt bortenfor. Hun har fortalt meg ettertid at han synes jeg virker litt sånn overlegen. Kan jeg ikke forstå. Jeg pleier ikke å være det. Og liksom at han prøvde bra på meg, mens jeg bare, nei, var ikke så interessert. Men det var litt, for jeg hadde jo kjæreste, men jeg var jo ikke ute til å flørte, så jeg kunne selvfølgelig prate med litt og flørte. Men ja, og så hadde jeg vært litt sånn frekk, men bare morsom frekk da, og det likte jo han veldig godt. Så han fikk et lite eier av en stor der Orvik-frøkene. Uansett, så tok han litt kontakt i etterkant, men jeg hadde jo kjæreste, så det var jo ikke noe. Det var ikke noe alvorlig greie, kan man si. Men i november så fant jeg ut at nå var det på tide å avslutte det forholdet jeg hadde til 8 år. Og bli single og få velge for meg selv og være selvstendig og gjøre det som jeg ville gjøre. Og det var ikke noe dårlig brud i det hele tatt. Altså, vi var på en måte enige om det da. Ja. Vi ville jo forskjellige ting. Og han bodde i Olsen, og jeg bodde i Oslo, så det var jo veldig greit. Så vi var jo venner etterkant og alt, så det er no hard feelings. Uansett, en gang jeg ble single da, så var han og han her kvale gutten rask på labben, for å si det sånn, og inviterer meg på date. Jeg sa jo selvfølgelig ja, og sa jeg var single, skal vi date? Så ble jeg bedt igjen til han på middag, 3-3 middag. Jeg tok meg rødvin og klarte å søre til hele den lyse sofaen. Det er så typisk meg. Jeg er så klønt. Men jeg klarte at jeg faktisk skal redde en hel på hvitvin, eller salt. Det funket sånn. Det var kleine. Nei, ok.
nå hopper jeg veldig fort her. Uansett, date, vi hang sammen ganske mye egentlig, selv om at jeg skulle være single, eller måtte få den egen tida. Og det var litt vanskelig da, for han hadde jo egentlig sjarmert meg. Ganske fort. Vi gikk veldig godt overens. Ja, så skal vi se, gikk jo det en stund. Vi var egentlig i lag nesten hver dag. Så han helt til jeg sa til henne, men jeg må være single, men jeg skal være single nå. Jeg skal ikke ha kjæreste nå. Nei. Men i juli 2013, så var jeg i USA 3 uker med jentene. Og jeg merket at jeg savnet han der fyren så mye, at når jeg kom hjem så sa jeg bare, ok, nå kan vi bli kjæreste. Han hadde spurt en del ganger før, skjønner du ikke? Mens jeg sa bare, nei, jeg skal ikke ha noe kjæreste. Så var single. Så i juli i dag går jeg etter, for det er en mer genuin, snill og ordentlig fyr enn han det er. Ja, tror jeg hadde vært litt vanskelig å finne. Så, veldig fornøyd med det. Noen kleine familieøyeblikk i starten, jeg ville fått dårlig tisse med platt fort. Nei, faktisk ikke det hele tatt. Gart elsker å være på min søndag, må jeg bare få sagt. Han blir så glad hver gang vi skal det, så det er veldig kjekt. Jeg sa til han, når du kommer hjem til oss, så skal du være 100% deg selv. Føle som hjemme, og det gjorde han, etter han hadde hilst på alle og klemt og styret og ja, ja. Så gikk han rett i kjøleskapet og lurte på om det ikke var noe cola å få. Så det var en liten icebreaker, da flirer alle godt. Hvor lenge har vi vært sammen? Nå har vi vært sammen i 2 år og snart 7 måneder. Veldig hyggelig. Tisser du med døra åpen når du er alene og nugger deg hjemme? Ok, det var det samme som jeg svarte i sted, som ikke ble tatt opp. Veldig rart spørsmål. Når du er alene, så tisser jeg helt sikkert med en døra åpen. Ja, det gjør jeg helt sikkert. Men når jeg går hjemme, så lukker jeg den. Det er for at jeg liker sånn privatliv. Det er samme når jeg har venninne og sånn på besøk, altså jeg lukker døra. Sånn er det bare. Hva er favorittretten? Min favorittrett er uten tvil taco! Det er så godt. Jeg kunne spist det 5 ganger i uka. Helt seriøst. Nam. Det beste er med kjella, masse ost og salsa og gul med sulten. Og foruten om taco, så er det pinnekjøtt. Det er det beste. Og pappa ble å lage pinnekjøtt bestemor-style med sirup og her. Nei, det er så godt. Det går ikke an å forklare. Hvilken type trening liker du best? For det første så kan jeg i hvert fall si at jeg hater jogge. Det er det verste jeg vet i hele verden. Så det er jeg spyr bare å tenke på det. Jeg er veldig glad i ellipsmaskinen, den du står og trekker litt på. Den er veldig god for rumpa, strammer fort opp, og så blir du ikke så sliten. Den synes jeg er genial, veldig effektiv. Men nå har jeg også sagt begynt på styrketreningsprogram. For første gang i mitt liv ordentlig sånn styrkeprogram som jeg skal følge over sånn så lang tid da. Jeg har gjort styrketrening før. Så nå gjør jeg veldig mange forskjellige gøye øvelser. Jeg skal dele med dere etter hvert. Jeg ramser meg opp i sted, men nå har jeg ikke tid til å ramse meg opp, så det får bli en annen gang. Men det er typ knebøy. Den liker jeg i hvert fall ikke. Pull-ups synes jeg faktisk blir mye veldig gøy. For det, når du får det til bedre for hver gang, så får man litt mer smak. Hip thrust liker jeg egentlig, men så hater jeg den nå. Fordi at den er så forferdelig. Ja. Nei, men det kan vi komme tilbake til. Nå liker jeg i hvert fall styrketrening mye mer enn jeg gjorde før, for at jeg merker at jeg mestrer det mye bedre, og at jeg får resultat. Så da blir man litt sånn, ja, gjør mer. Ja, litt av spørsmålet her. Når på døgnet liker du best av sex? For å si sånn, jeg er ikke så veldig prippen, altså, i det hele tatt. Men også om sånne ting på kamera, det er jeg ikke så veldig, nei. Jeg har liksom en mor og en far som sitter og ser på dette her. Nei, jeg er. Så vet du hva? Det får faktisk bli mellom yoghurt. Sorry! Siste spørsmål før jeg faktisk må smelle på med skoene og springe ut døra. Hvis du hadde fått 10 millioner kroner, hva hadde du brukt dem på? Da hadde jeg investert. Jeg hadde også rett og slett betalt ned dette vi nettopp har kjøpt. Ja, nedbetalt lån er veldig fint. I tillegg så hadde jeg skjemt vekk dem som jeg er så veldig, veldig, veldig glad i. Familie, venner og gard. Hadde tatt dem med meg på en skikkelig bra ferietur.
lenge, og bare kost oss og hatt kvalitetstid og skapt minner sammen, rett og slett. Så har jeg selvfølgelig penger til veldedighet, det synes jeg kjempeviktig. Og hvis jeg da hadde hatt noe igjen, så hadde jeg satt pengene på høyrentekonto. Eller betalt ned bilene. Ja, uansett. Det var egentlig det. Det var veldig synd at den andre ikke ble filmet inn, så det var egentlig mye årsmere dette her. Jeg prater så mye, vet du, det er aldri ferdig. Nei, så nå skal jeg bort på United Influencers i et møte med en eventuelt ny samarbeidspartner. Så det blir veldig spennende. Så jeg kan ikke bli sen. Nå er det 12.56, og jeg skal være 13.00. Gotta run! Jeg er heldigvis rett på tøyet. Men ok, forresten, en ting til. Neste videoblogg, så har jeg lyst til å gjøre noe som dere vil at jeg skal gjøre. En type utfordring, som kan vise litt mer alene. En morsom, klein, hysterisk, slitsom, whatever. Bare gi meg en gøy utfordring. Skriv i kommentarfeltet, så skal jeg gjøre det. Promise! Dere er søt og god og snill og alt. Ha det! Ha det, ha det!